Jeg tok det bildet der, når jeg skal ta et feriebilde, for at jeg ikke noe særlig tilhenger av natur og sånn. Jeg kan ikke tro på det. Jeg får utslett når jeg går ut i frisk luft. Det eneste som lokker meg opp i fjellet, det øl. Og her var vi på i Cermat på Gornegrat, Matterhorn i bakgrunnen, og drakk øl på 3100 meter. Så det det eneste som får meg opp i norske fjell, det hvis dere serverer øl på toppen. Det tror jeg mange av dere har lyst til å gjøre. Så bare si fra. Jeg har blitt invitert for å snakke litt om når mennesker møter teknologi, og dere som alle andre bransjer kommer jo til å bli berørt av digitaliseringen og ny teknologi. Jeg skal ikke snakke om teknologien i seg selv. Jeg skal snakke om hva dere må gjøre med teknologi for å kunne oppfylle folks forventninger til dere fremover. Hvilke egenskaper ved den norske kunden eller den norske forbrukeren det som spesielt viktig å ta vare på når dere skal tenke på nye digitale løsninger? Hvis det noen som twitterer og holder på, så det meg. Jeg heter Fremsikt på både Twitter og Facebook. Og jeg jobber, som dere hørte litt innledningsvis, med å spørre folk, undersøke, forske, observere, jeg og mine kolleger. Og det genererer masse tall, masse data, masse fakta, som jeg baserer det jeg skal snakke om på. Men jeg kommer ikke til å stå og hamre inn statistikken og tallene og datene for dere. Dette her finnes i en rapport som heter Consumer Stories, som vi gir ut hvert år. Og det masse informasjon som ligger der, det masse kunnskap, det masse data, masse dokumentasjon. Så det jeg snakker om i dag, det ikke bare noe som jeg sitter og finner på her nå. Det faktisk godt dokumentert. Men jeg kommer ikke til å fokusere på tallene og datene bak det. Jeg kommer til å fokusere mer på hva det betyr for dere. Og min rolle og min ambisjon her i dag, det litt å forsøke å finne veien videre. Det gjerne sånn at man lager seg noen strategier. Og så ikke alltid at folk vil ha det samme. Og det blir sånn som folk vil ha det. Uansett hva dere vil, så blir det sånn som folk vil ha det. Og det det jeg prøver å gjøre noe med i dag. Jeg prøver å bygge bro mellom den strategien som man legger, og den veien folk kommer til å gå, uansett om du vil eller ikke. Og prøver å bygge den broa ved å snakke om noen trender. Hva det vi skal leve av fremover? Det var også tema på NHOs årskonferanse. Dette her? Det reiseliv vi skal leve av? Det noen av de tingene som står her, som vi alle snakker om? Som vi hører om roboter, og vi hører om omsorgsteknologi og delingsøkonomi og mobilapper og alt mulig rart. Men det jeg mener det aller viktigste, og det som vi skal leve av fremover, det egentlig det samme som alle de landene som vi kan sammenligne oss med, som ikke har olje, må leve av. Og hva det? Du kan høre hva de sier i USA, for eksempel. Det ikke noe overdrivelse å si at forbrukernes spending den dominerende kilden til økonomisk vekst i USA, og samme det i de fleste andre land også. Ikke minst når man har nedgangstider, ikke minst når vi må omstille oss til å bli som alle andre land, så skal vi også leve av forbrukerne. Det vi som skal bruke penger, og vi skal få folk til å bruke mer penger. Og derfor så det utrolig viktig å forstå hva de skal ha, da. Hvis det sånn at også vi må melde oss inn i den klubben av land som må leve på samme måte, og som skal stole på forbrukerne, consumer spending, til å løfte oss opp, så må vi forstå hva de ønsker seg. Og det liksom min rolle også. Og før jeg går inn på de tre trendene eller egenskapene norske forbrukere som jeg har lyst til å fremheve, så det et par sånne generelle ting jeg har lyst til å ta som bakteppe, som ikke har noe med teknologi å gjøre, eller som har noe med reiseliv å gjøre, men som har noe med endringer i norske forbrukere. Og det ene at vi ser at det ikke lenger så lett eller så nyttig å skille mellom folk på tradisjonelle måter lenger. Hvis jeg tenker på ungdom, når jeg var ung, så vi sånn ut, i hvert fall noen av oss. Det mange gamle punkere her også, ser jeg. Jeg tror ikke jeg kjenner noen fra dere, noen fra Blitz, av dere, men da var du ung, så du liksom i opprør. Du ung, så du utfordrende. Du ung, så du ung, så du en som skal utfordre det etablerte, gjøre de nye tingene, være litt gæren. I dag så ungdommen sånn.
Opp på morgenen og trene. Jeg leste en sånn ny studie som kommer hvert år om hvilke arbeidsplasser norske studenter ønsker seg. Og da så jeg skatteetaten var inne på topp 10-lista over... Da har det gått for langt. Så ungdommen er som... Det er, vi kaller det en postdemografisk virkelighet, hvor det ikke er nødvendigvis så meningsfullt lenger å skille på de demografiske variablene som ung og gammel og by og land og sånne ting. Og mens de unge kanskje representerer alt det nye spennende automatisk i kraft av sin alder tidligere, så er det kanskje ikke sånn nå. I dag så drikker de mindre, og de bruker mindre narkotika, og de leser mer på skolen og har bedre forhold til foreldrene sine. Jeg vet ikke hvor det er gærent, men det er et eller annet sted, så må håpe det snur. Men i andre enden så er det også endringer, ikke sant? Det er jo sikkert noen som kjenner seg igjen litt her også. Det er ikke så lett lenger å si at de unge er sånn, og de gamle er sånn, by er sånn, land er sånn. Og en viktig grunn til det er jo digitaliseringen. Nå sitter jo alle her, hvem er det mange som sitter og ser på Skam her nå? Ja, de fleste kvinner over 30 gjør det. Og mange som bytter låne klær med datteren sin, det er mange fedrene som har samme musikksmak som barna sine. Så disse her tingene smelter sammen. Og det er en sånn viktig ting som blant annet drives fram av digitalisering, ikke sant? At behovene til ulike grupper, de blir likere og likere, fordi at mer og mer skjer i den digitale verden, og der er liksom, informasjonstilgangen og tjenestetilgangen ganske lik. For alle. Så det jeg snakker om i dag, det er ikke bare for unge, eller for det som skyld bare for gamle, eller for innovatørene. De tingene jeg peker på i dag, det er for folk flest. For de aller fleste aldersgrupper og aller fleste befolkningsgrupper. Og så er det også sånn at man har kjempehøye forventninger. Og dette er egentlig det man drømmer om. Selv i en verden hvor det er digitalisering. Det jeg drømmer om er å bli tatt imot som i den gamle landhandleren, hvor de kjenner meg når jeg kommer inn, hvor jeg får kjøpe litt på krita hvis jeg vil. De vet hva jeg trenger, de vet hvem kona de er og hvem barna dine er. Og det er en slags følelse av tilhørighet som er veldig dypt menneskelig, og som ikke kommer til å erstattes av digitalisering eller teknologi på noe som helst tidspunkt. Roboter kommer aldri til å overta dette greiene her. Vi kommer til å ville ha mer av det. Vi vil ha mer av dette. Jo mer digitalisering det blir, jo nærmere vil vi det bildet der. Jo viktigere blir vertskapet. Så det må vi ikke glemme. Selv om temaet mitt i dag er litt innenfor den digitale verden, så må vi ikke glemme det. Det er dette folk dypest sett ønsker seg og forventer. Og hvis vi skal bruke digitalisering til noe som helst, så er det å få mer tid til å gjøre det greiene her. Få mer tid til det. Så ikke glem det. Og så er det også sånn da, at forandring det skjer ikke nødvendigvis når vi adopterer ny teknologi. Vi endrer oss ikke fordi vi får en mobiltelefon. Vi endrer oss når den mobiltelefonen gjør noe med måten vi lever på. Og det er den adferden jeg er opptatt av. Det er ikke teknologien i seg selv. For selv om mange snakker om delingsøkonomi her i dag, mange snakker om alle mulige andre teknologier, og roboter har blitt nevnt og så videre, så tar det lang tid før jeg som forbruker kommer til å etterspørre det, og før jeg som forbruker er komfortabel med det. Det tar lengre tid. Vi er alltid litt etter teknologien. Så jeg er opptatt av adferden, og skal bruke resten av tiden på å snakke om tre adferdsmønstre som kjennetegner nordmenn kanskje spesielt, og som er de viktigste adferdsmønstrene som skaper forventninger til digitalisering i deres bransje, og i andre bransjer for så vidt. Det første er en egenskap som vi nordmenn er ganske langt fremme på, on-demand-kultur. Det er ingen andre land i verden som har en høyere andel av folk som bruker strømmetjenester, sånn som Spotify og Netflix. Det er heller ingen andre land i verden som har en så høy andel av befolkningen som har prøvd hjemlevering av mat. Så vi er eksperter, vi er verdensledende på latskap. Vi er offisielt verdens lateste folk. Og når det kombineres med god økonomi, så har du en killer combination for å utvikle tjenester for den sømløse forbruker. Og det er ikke bare vi nordmenn, alle i hele verden vil jo leve et sømløst liv. Alle vil ha det sånn, alle vil ha ting bare levert på døra, og kundeservice svarer med en gang, og alt bare flyter og er deilig. Alle vil ha det sånn. Vi er nesten en verdens lab på det vi, for at vi er så late, og vi har så mye penger,
at vi helt I forkant med å ta I bruk de tjenestene. Men det betyr også at norske forbrukere og norske gjester har en utrolig høy forventning om at ting skal være sømløst og fungere godt, og være elegant og skreddersydd og samkjørt. Den forventningen har vi, og ikke minst I den digitale verden. Vi vant til å få maten levert på døra, og noe av dette her også bakgrunnen for det, grunnen til at det blitt sånn, det at vi har utrolig mange valg. Og vi ser faktisk at man begynner å navigere mot en mye, mye enklere valgprosess også, når man skal kjøpe for eksempel fastfood. Det en fastfood-kjede I USA som heter Five Guys, som begynner å konkurrere med puste McDonald's I nakken. De har to menyvalg. Det med uten ost. Men de har jævlig gode burgere. Og når man har lyst på burger, og det har man jo, man har lyst på burger, så går man til Five Guys I stedet for McDonald's, hvor det 70 menyvalg. For det så lett, du vet at de kan burger, og det billig, og det enkelt, og det lett å velge, og de får det raskt, og det kjempegode burgere. Det en måte å gjøre det sømløst på. Og I Singapore så det et brusmerke som heter Anything or Whatever Soda, og de har fire ulike smaker. Du vet aldri hvilken smak som I hvilken boks. For de som bare, jeg skal bare ha noe å drikke, jeg orker ikke, ikke spør hvilken smak, jeg skal bare ha noe å drikke. Helt sant? Se på adopsjonen til Vipps fra DNB. 1,5 millioner brukere på 7 måneder. Det helt sjukt. Det helt rått. Det jeg aldri hørt om noe makant. Det for at det plutselig ble det sømmeløst og enkelt. Det klart det går rett I hjertet vårt, dette her. Og for ikke å snakke om Amazon, som løser dette på en utrolig elegant måte. De har milliarder av boktitler. Men du blir bare eksponert for akkurat de som interessante for deg. De gjør det en utrolig sømmeløs opplevelse. Jeg har vært kunde hos Amazon I så lenge de har eksistert omtrent, I 2007 eller noe sånt. Nei, 1997. Og jeg ville aldri finne på å handle bøker noe annet sted, for jeg vet at hver gang jeg trykker på en knapp på Amazon, så blir de bedre kjent med meg. Og gir meg bedre anbefalinger. Jeg tør nesten ikke å logge meg på lenger, for det så gode anbefalinger. Jeg blir sittende I evigheter, og klikke rundt på ting jeg aldri får lest, og kjøpe masse ting som jeg aldri får tid til å se på. Men for meg det en utrolig sømmeløs opplevelse, som vil jeg ha når jeg bor på hotell også, for eksempel. Sånn at det ikke kunne falle meg inn og bo på noe annet hotell, eller annet kjede. For hver gang jeg gjør noe I din hotellkjede, eller på din restaurant, eller hva det nå skal være, så vet jeg at da legger jeg igjen litt mer informasjon, som gjør at du gir meg enda bedre tilbud neste gang. Da har jeg akkurat den puta med den hardheten som jeg ønsker meg når jeg kommer på rommet neste gang. Jeg vet at da fjerner du cola med sukker, for at du vet at jeg har ikke viljestyrke til å la være å velge denne her på tur. Og sånne ting vet du om meg. Og det klart, da velger jeg deg. Da føler jeg det utrolig sømløst å være kunde hos deg. Så det klart, dit må vi. Og dere har hørt tidligere I dag også om kundedata og hvor viktig det Og noen ganger får man anbefalinger om ting man ikke visste at man likte også. Heldekkende gummidrakt. Full body spandex suit. Det Jeg lover at jeg har ikke gjort noe på Amazon som tilser at jeg skulle fått den. Men det var litt spennende. Jeg veldig usikker på om man har min størrelse. Ikke sikkert det har vært så fint. Noen tar det kjempelangt. Aloft, hotellkjede I USA, som lærer deg å bestille romservice bare ved å sende emojis til resepsjonen. Så man sender et symbol med en vannflaske og en pizza eller en hodepinnetablett som det her, da. Så får du det levert på døra med en gang. Fantastisk sømløst. Bruker teknologi som lar deg kommunisere med folk, sånn som beacons for eksempel, når de kommer inn. Når jeg går inn på hotellet ditt, eller på restauranten din, eller på campingplassen din, så gjenkjenner du meg. Så vet du at jeg kommet. Det koster 150 kroner å installere. Og så har du får full pakke software alt. Bruker du 50 kroner, så kan du begynne å snakke med kundene dine når de ankommer hotellet eller restauranten din, eller campingplassen din, og begynne å personalisere dialogen din med kundene dine og fortelle dem om tilbud dere har eller at nå rommet ditt klart og så videre og så videre. Kjempeenkelt, det billig og folk kommer til å forvente dette for at de vant til det fra alle andre områder I livet. De handler på Amazon, de handler på komplett. Alle andre steder vant til det at du gjør en liten jobb for meg og hjelper meg å velge og gjør det litt mer sømløst å være kunde hos deg. Så det den første. Den andre handler om en prestasjonskultur som har vokst fram også I Norge de siste 10-15 årene. Swix fortalte meg at vanlige folk kjøper samme smøretype som proffene bruker, eller som Nordtug og Gustav bruker, som spesialutviklet for landslaget. Det koster kanskje 10 ganger mer enn vanlig smøring,
og du får gå 2 minutter raskere på turen din I marka på søndag kanskje. Men det alltid åpner, men likevel, normen sånn at vi skal ha maks igjen. Vi skal, når vi skal trene, så skal vi ha personlig trener på sats. For når du skal bruke den timen og trene, så skal vi ha maks igjen for den timen. Kjøper jeg sykler til 30 000 kroner for sykler I marka 2 timer om søndag. Ikke for å skryte til naboen, men for å føle at jeg skal ha maks ut av den treningsøkta. Vi en gjeng som ganske optimaliserende, kaller vi det. Optimaliserende forbruker. Og det betyr at folk forventer å kunne bruke teknologi til å optimalisere mine opplevelser og optimalisere verdien for pengene. Og et eksempel på det fra nesten deres verden, da, sovid og dampovner som på vei inn I vanlige nordmenns hjem, tidligere bare forbeholdt proffene, det et eksempel på det at vanlige folk ønsker å optimalisere maten sin når de skal lage god mat på søndag. Så skal jeg sølmerke, så lager du dårligere mat enn Eivind Hellstrøm. For det jeg har fått tilgang til nå, det har blitt demokratisert, den informasjonen, den kunnskapen, teknologien har blitt tilgjengelig for meg gjennom digitalisering, gjennom nye produkter som gjør at dette her nå tilgjengelig for vanlige folk. Eller for den saks skyld, alle disse hundrevis av nettstedene som hjelper deg å optimalisere innkjøp av reiser, og innkjøp av hotell, og innkjøp av leiebil og alt dette greiene her. Det også en måte å optimalisere på, som vi bare har sett starten på, hvor du kombinerer Amazon sin evne til å personalisere til meg, med Kayak og andre systemer sine evner til å finne de beste prisene, så får vi en forbruker som blir stadig mer opptatt av å optimalisere og få maks ut av ressursene, føle meg smart, og det det som en av nøkkelordene her. Nordmenn ønsker å føle seg smarte, for da føler de at de har tatt det optimale valget. Men så vi egentlig ikke så smarte, fordi vi ikke så opptatt av pris som vi tror vi Jeg jobbet mye for Coca-Cola internasjonalt. Vi hadde besøk fra Coca-Cola-ledelsen I London. De trodde ikke på oss når vi sa vi måtte ta dem med ut I butikken for å vise dem I praksis I en Kiwi-butikk at det står en gul brus, appelsinbrus, det sånn til 7,90, 1,5 liter med first price på. Og så rett ved siden av så står det Fanta til 22,90, og 9 av 10 velger Fanta til 22,90. De trodde ikke på oss. De måtte reise til Norge for å se det med egne øyne. Så veldig... Prisbevisste vi ikke, men vi må føle at vi smarte. Du må føle at jeg blitt eksponert for alle alternativer. Det ikke noe dark black box her. Det ikke noe hemmelig prising her. Det ikke noe skjulte avgifter. Transparent. Følelsen av at jeg gjør smart valg, og at jeg har fått presentert alle alternativer. Jeg får den beste prisen, og jeg får den beste kvaliteten. Det folk veldig opptatt av. Og der kommer det også, tror jeg, mye større. Nå har vi TripAdvisor og sånne ting som selvfølgelig en maktfaktor I bransjen. Jeg tror den har passert høyden for lengst. Jeg tror vi kommer til å få mange spesialiserte TripAdvisors. Jeg kunne ikke tenke meg å bruke TripAdvisor når jeg skal ut og reise, for det bare idioter som legger igjen reviews der. Og det, sorry, det for ton og sånt, men... Men Thon Rosenkrantz Hotel det beste hotellet I Oslo i forhold til TripAdvisor. Det det ikke. Og det samme ser du I alle andre byer. Det helt meningsløst for meg, som opptatt av 5-stjerners designhoteller. Jeg bor ikke på et rom, hvis ikke det koster 5000 kroner minst. Nekter. Jeg skal ha det feteste, optimale hotellet. Det meg. Jeg har ikke bil, jeg har ikke hytte, jeg har ikke båt, men jeg bruker mye penger på reise. Da skal jeg ha feteste, mest optimale opplevelsen, og da bruker ikke jeg TripAdvisor. Da bruker jeg tablet eller andre av den type søkemotorer som hjelper meg å optimalisere for meg. Det vi vil se mer av. Og så har vi da selvfølgelig teknologi som personlig, ting du går og bærer på kroppen, aktivitetsmåler, pulsmåler, alt det der kan brukes også I reiselivet. Du kan lære om folk hvordan de beveger seg på hotellet ditt, eller campingplassen din, eller restauranten din, om de trener, hvilke vaner de har, for ikke å snakke om bilen, kan fortelle oss masse data. Alt dette jo kjempeinteressant for reiselivet å få tilgang til, så du kan hjelpe å optimalisere min opplevelse og kommunikasjon og priser til meg som kunde. Og den siste av de tre adferdsmønstrene som skaper forventninger I en digital verden for reiselivet, den henger sammen med noen rotnorske verdier, egentlig. Og kan begynne med å illustrere med denne her. For alltid litt dårlig samvittighet for å henge ut de gutta her fra Asker. De bare søte.
Men i Norge så vi i dag mye mer opptatt av å høre sammen enn å skille oss ut. Det gjelder unge og gamle. På 90-tallet var det annerledes. 90-tallet skulle du bygge din egen greie og realisere deg selv, og det var utagerende, og det var rave parties, og det var dot-com, og gründer, og masse sånt. Alle ville skal bli sitt eget lille brand. Selv om vi hører mye om det i dag også, så det egentlig ikke sånn. I dag det egentlig sånn at vi ønsker å høre sammen, vi finner sammen, vi liker de samme tingene. Musikken mindre variert, kunsten mindre variert, og så videre, enn det var moten også. Damene går jo fortsatt med skinny jeans i dag, det 12 år siden det kom. Før så endret moten seg på 3 år, nå har det 10 års sykluser. Så det viktig for oss å høre sammen. Så det en egenskap som vi i Norge tross alt fortsatt har. Vi et homogent land fortsatt, tross innvandring og alt sånt, så vi fortsatt det. Og den andre tingen vi har, som norsk, det den Reodor Felgen-innstillingen. At vi liker å gjøre ting selv. Vi liker å finne opp ting selv, og vi liker ikke de store. Vi liker han som sitter raring og sitter i en garasje der borte og fikler fram et eller annet smart produkt. Men så kommer han aldri ut i markedet. Det blir aldri noe av det. Men det kan endre seg, og der kommer stikkordet som dere har hørt mange ganger, delingsøkonomien. For vi i nordmenn faktisk bedre enn mange andre egnet til å lykkes i delingsøkonomien, faktisk. Fordi vi ganske like, vi stoler på hverandre. Og det som Tor Andreasen sa tidligere i dag, en helt vesentlig faktor ved delingsøkonomien. Du må stole på hverandre. Norge en av de landene i verden hvor det høyest grad av tillit mellom folk. Nesten ingen andre land i verden, bortsett fra kanskje Japan og Island, som har høyere tillit blant folk enn det vi har, som grunnlag for delingsøkonomien. Og det andre den der alle de små smarte. Det fantastisk. Delingsøkonomien gir et marked, et tilgang for alle Reodor Felgener, som i tidligere ikke fikk tilgang til noe marked, som ikke fikk nok kunder, som aldri ble noe av. De kan bli noe av nå. For nå skapes det nye markedsplasser. Derfor så tror jeg også at det som mange kaller da delingsøkonomien, noe som folk vil ikke bare bruke, men de vil ønske seg og etterspørre og forvente, fordi det føles riktig for nordmenn. Og nå snur makten på hodet, ikke sant? Hvem som helst kan få et marked. Er det noen som har laget en fanside for kassagutten på Rema 1000 i Sandvika? For de synes han så jævlig kul. Plutselig det han som blir helten, han som blir forgrunnsfiguren for Rema 1000. Hva gjør Rema 1000 da? Det ikke en del av markedsplanen deres dette. Men folk har liksom skapt han som en stjerne, og han skaper kunder til Rema 1000. På samme måte så kan du da kjøre taxi, og du kan leie ut huset ditt og så videre gjennom disse delingsøkonomitjenestene som krever tillit, og som krever også det at du har mange små som har initiativ og som ønsker liksom å skape noe i det små, men som til sammen blir stort. Og der ser vi også i reiselivet at det går fra igjen TripAdvisor over på sånne kuraterte tjenester hvor du får personlige reisetips og reiseruter hvor du kommer. Du får locals som forteller deg hva du skal oppsøke. Ikke de store sightseeing-tingene, men kanskje små lokale kneiper og sånne type ting som mye mer charmerende for folk. Og dette kommer jo fra denne økonomien eller digitaliseringen av alle disse små menneskene som ønsker selv å bidra på ulike vis. Og kanskje vi også etter hvert ser nye måter å kjøpe inn på, som vi begynner å se i England, hvor det en site her som organiserer innkjøp av forsikringer og reiser og mye annet. Hvor du 10 000 mennesker da, i England som skal reise til syden, og så går de sammen, finner hverandre på nettet, og så går de til reisebyråene, og så ber de om tilbud. Vi har 10 000 mennesker som skal til Gran Canaria. Hvilken pris kan de gi oss? Samme hos dere. Det noen som går på ferie til dyreparken i Kristiansand, for eksempel? Det klart det mange som reiser dit hvert år. La oss si 10 000 av dem finner sammen da, på en Facebook-gruppe som en eller annen lagde. Jeg vet det ut av tid, da har jeg et halvt minutt igjen bare. På Hamar så det en kar som har laget en Facebook-gruppe som heter Vi som skal på byen på onsdag. Og han lager en invitasjon hver uke, og du kan melde deg på. Og på Hamar så det tynt med folk rundt omkring på onsdager. Men alle melder seg på der som skal ut på byen. Og han går til utestedene på mandag eller tirsdag da, og sier at nå vi 400 stykker som skal på byen på onsdag. Vi kommer til deg alle sammen, da skal vi billig øl. Tenk deg, det en kar som har hypp på billig øl. Og han styrer utelivet en dag i uka. Det den makten som ligger i denne fellesskapende forbruker, i denne nye økonomien, som mye mer enn delingsøkonomi. Det handler også om denne nye forbrukermakten, ikke sant? Som gjør at man kan plutselig få disse 10 000 menneskene på døra, da banker på døra i Kristiansand, og så sier de, nå har vi 10 000 stykker, da skal vi ha en jævlig godt tilbud på pakke hos dere. Og det liksom litt ut av vårt kontroll, da.
Og så tror jeg også dette her gjenspeiler seg I hvordan vi jobber, og som også vil være en viktig del av det som dere blir møtt av fremover, ikke minst hotellbiten av dere, hvor folk jobber mye mer freelance, mye mer distribuert. Fortsatt ikke flertall som gjør det, det fortsatt bare 11% som har prøvd delingsøkonomitjenester I Norge I dag, og det bare 24% som sier at de positivt innstilt til delingsøkonomitjenester, 49% sier at de ikke positivt innstilt til det, foreløpig. De resterende, de vet ikke helt ennå, men jeg tror det kommer til å øke. Men ikke så fort som alle andre skulle få dere til å tro. Det tar 5 år, 10 år før dette blir en betydelig faktor, tror jeg. Så da beklager jeg at jeg har gått noen minutter over tiden her, men jeg har også vært inne på 3 egenskaper, adferdsegenskaper hos norske forbrukere som skaper forventninger til hvordan dere møter dem med digitale tjenester. Sømløse, så gjør det kjempeenkelt og kjapt og sømløst for meg å være kunde. Fjern alle mulige valg som jeg ikke trenger. Optimaliserende, sørg for at jeg får maks ut av ressursene mine. Maks igjen for min investering I penger og tid, kvalitet og gode priser, transparent og ærlig. Og fellesskapene, som handler da om å være oppmerksom på den makten som ligger I disse nye nettverkene, som egentlig en forbrukermakt, som krever at dere må gå I dialog med folk, fremfor liksom å møte dem som en konkurrent eller som en fiende, men heller kanskje skape nye måter å tilby avtaler og innkjøp på, enn det man kanskje har gjort tidligere. Igjen, det tar tid, kommer ikke I morgen, men det greit å begynne å svinge seg, og kanskje være blant de første som møter disse tingene også. Da sier jeg tusen takk for meg.